Hva var det som gjorde at dere to fant hverandre og liksom fell in love on farmen? Det er et eller annet med Aslak som... det er et eller annet veldig interessant med han som ingen andre har. Han er det stikk motsatt ut av meg. Men vi har noe, vi har mye til felles, men vi er ganske forskjellige også. Når du får øyekontakt med Aslak, det er noe som skjer da. Dette er han sovnet. Jeg lå i flere timer og så på han. Så når han begynner å sovne, så puster han tyngre og tyngre. Så du på meg mens jeg sov? Selvfølgelig. Ja, men meg og Aslak, vi lå jo der. Jeg sliter veldig med å sove på nettene. Men Aslak, han sovnet alltid litt før meg, og da begynte han litt sånn... Jeg synes ikke det er så unormalt enda. Nei, men han puster tyngre. Han puster i hvert fall tyngre, og han... Han er veldig søt når han sover.